Hallo, og hjertelig velkommen til Dansehjemmen. I dag er det en liten vlogg. Jeg har nesten akkurat stått opp. Og i den helgen her skal jeg på konfirmasjonstur. Så ja, jeg ville bare lage en liten vlogg av det. Så yes, da ses vi i løpet av dagen. Jeg er hjemme nå, men vi skal dra senere i dag. Så da ses vi etter hvert. Nå har jeg spist og sitter litt på Mac-en og på... gjort det jeg skal, og så skal jeg snart dra om en time, halvannen, ja. Nå skal jeg dra på konfirmasjonstur, så... Finne hyttene våre. Nå kjører vi ned til stranda. Se så sykt fint det er her. Ganske fint her. Nå skal vi inn i kirka. Fordi vi skal vite hvem vi skal sove med og sånt. Eller hvem vi skal være på gruppen og sånt da. Så... yes, det blir veldig bra. Sånn, da har jeg kommet inn på rommet. Rommet er ganske stort. Og jeg så på hytten med mange andre. Som bråker veldig, så... yep. Det var ganske deilig her. Yes. Jeg har selvfølgelig da Lipel-sengetøy, så... ja, og så sitter jeg litt på iPaden da, for jeg har med iPaden her. Jeg må nesten det, fordi ja. Ja, jeg skal sitte litt mer på rommet enn det de andre gjør, tror jeg. Jeg vet ikke, men ja. Vi kommer til å filme litt i kveld, fordi vi skal ha party. Så ja, vi gleder oss til party. Og vi skal bort til sånn festsal klokka 9. Men etter det så skal vi være her inne på rommet. Da kommer det mange andre her inne. Så yes, det blir fett. Og, ja. Så. Her er det sykt party, altså. Hei, mamma, mamma! Hei, mamma, mamma! Filmer du? Ja. Hallo, hallo, brorsan! Hallo, da. Her er hallo! Party! Party! Nei, og Dasi party! Dasi party, vet du! Dasi party, jeg suger i spillet! Jeg er Dasi party! Øyse! Åh! Herregud, det er party da! Jeg blir glittrig sånn når jeg ser på deg! Herregud! What the fuck? Hva faen er det her da? Party! Nå ble det helt mørkt her! Nå blir det helt mørkt her! Ei, jeg skal ta solo neste gang du kommer til rolig! Nå er mørkt, mange gutta! Husk! Kan dere skru på lyset? 50 år, 50 år, 50 år! Jeg blir villig trus av når jeg ser på deg. Så det
Nå er vi på hytta. Er vi må gå under. Det er jævlig. Hjørnet i bånden der. Her er hytta til noen andre. Nå har jeg akkurat stått opp, så... Jep, det blir bra. Jeg vet ikke helt hva vi skal gjøre i dag, men vi skal gjøre mye rart. Så da ses vi etter hvert, så gleder jeg. Det er bare sykt fint her. Med alt det vannet, men de holder på å bygge litt her, så det var ikke akkurat så fint, men hvis jeg ser ned på vannet der, så er det ganske fint. Så vi kommer til å ta dere med ned til vannet etter hvert, for vi skal kanskje fiske da. Så ja, jeg har med GoPro, så vi får filme med GoPro også. Så. Jep. Og den hytta som er der, det er den hytta vi så på. Her ser dere da et utendørsbasseng. Så det er masse rare fisker oppi her. Så vi kanskje skal finne noen fisker som skal være oppi her. Så ja, jeg skal gå litt rundt og så få litt mer fisk. Så, ja. Så nå kan du se fisken ordentlig her. Masse flyndre da. Kult. Vise flyndre. Den er litt rar. Men, ja. Det er kanskje det vi skal gjøre i dag. Jeg vet ikke. Oi, der ser du en ål. Du kan se en ål. Ja. Jep. Sånn som det ligger en blekksprut, men det er bare en krabbe til. Ja. Kommer sikkert tilbake hit etterpå. Da har vi akkurat spist frokost, og så skal jeg bare sitte litt på iPaden og sånt, før vi skal gå inn i kirka, tror jeg. Jeg vet ikke, eller noe som heter festsalen, tror jeg vi skal inn i etterpå. Så, yes, da ses vi der. Sånn, nå er vi ferdig i den festsalen, så nå går vi en sånn der sti-ting som heter bibelsti, så ja. Vi får se hva som skjer. Vi skal snart spise middag. Vi skal spise middag sykt tidlig. Det er 1:30. Så det er sykt tidlig, men nå er jeg rett på utsida av en kirke, for vi er midt i sånn bibelsti, og det er denne stien er inni der, men jeg gadd ikke gå opp til en sånn trapp, så jeg gadd ikke det. Men ja, det er ganske fint her. Ganske bra vær. Det er jo veldig bra. Vi ses i hvert fall etter middagen, da skal vi fiske, så det blir veldig kult. Jeg har med GoPro, så skal jeg filme kanskje litt under vann. Det får vi se på, det blir kult. Nå skal vi kjøre kano. Hallo, jeg er best. Jeg er best. Ja. YouTube for real? Forever? Så det blir kult å kjøre kano. Ja. Jeg er bildet, Simon. Jeg er bildet. Nå sitter jeg på land, i en kano. Skal jeg skyve det ut når du har kommet oppi? Ja. Ja. Jep. Da skal vi kjøre ut. Nå skal jeg padle. Det er noen andre som padler. Bare venter på at noen skal padle. Nå går vi lenger utover her. Kult. Ganske fint her. Helikopter. Nå kommer vi langt ut. Hvis vi kjører nærmere. Oi, se på de mørke skyene der. Ganske gøy å padle. Og
kan kjøre litt innover nå, da. Der er noen andre. Nå begynner det å bli litt dypere her. Ganske stor kano. Det er noen bak der, da. Får du ikke snudd? Nå får du ikke snudd nå. Sånn, da er vi ferdig i kirka, og så har vi vært på sånne der lekegreier akkurat. Men det er ikke så mye jeg kan gjøre, så da bare slapp av her litt. Og så skal vi grille om en halvtime, eller 7 minutter nesten. Så ja, vi ses etter hvert. Jeg skal snart legge meg. Klokka er 11 om en halvtime. Vi skal grille klokka 11. Jep. Og sikkert ligger man klokka 1 eller noe. Vi får se. Vet ikke. Men ja. Håper dere liker denne videoen her. Det har faktisk vært veldig gøy. Jeg har padlet i kano i dag. Det så dere jo i sted. Så jeg skal slappe av litt grann nå. Yes. Og så har vi litt brus her og litt godteri. Yes. Det er litt viktig å ha, så vi får kose oss litt også. Det er viktig å kose seg litt også. Ja, og så ligger iPaden min rett der, sånn, jep. Og hvis dere lurer på hvor vi er hen nå, så er det i Sandefjord. Det heter Natholmen, men leirstedet heter da Knottholmen, da synes vi. Sånn, nå har jeg akkurat stått opp, og det er siste dagen på konfirmasjonsturen, så vi skal dra hjem i dag klokka 11 eller noe. Så, jep. Så, da ses vi i løpet av dagen. Jeg tenker da at vi sier egentlig ha det. Håper dere koser dere på denne videoen her. Så da sier vi ha det. Så gjerne del videoen med vennene. Gi den en like. Kommenter. Har du ikke abonnert på denne siden, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så ha det!